Den dikk og med deg. Nå fanger vi stemningen her, ikke sant? Er det gire? Mitt navn Bani Sereba. Jeg jobber i Combat Corner. Og når vi hørte at det skulle være 16 nordmenn som skulle komme til England og gå kamp innenfor MMA, Mixed Martial Arts, så måtte vi bare komme. Så nå er vi faktisk her i London, i en liten by rett utenfor London som heter Colchester. Alle gutta er inne, folk kutter vekt, og vi møtte jo Fong i går. Vi kom i går torsdag kveld, og så møtte vi Fong som skal gå kamp. Han skal gå en firemannsturnering. Så hvis han vinner den første, så blir det en kamp til, så får han belte. Nå er det fredag, og det er innveiing om cirka 2 timers tid. Vi har følt noen av gutta, vi har vært med og sett på vektkutten. Det er ikke like lett for alle. Fong fra Grip Gym, han har 3,5 kilo nå, og det er typ 2-3 timer til innveiing. Så han har det litt tøft, og vi har vært inne og sett. Vi har vært og kjøpt litt Epsom-salt, så han skal få dratt ut det siste vannet da, som er i kroppen. Men det er topp stemning, det er masse folk her, og vi kommer til å være her i dag, i morgen, og dekke alt som skjer. Oh. Au! Ok, hold deg fast. Ikke legg den, ikke legg den. Jeg konsentrerer om min egen pust. Pust inn og ut, og så en liten pause, og så inn og ut. Okay. Det finns ingen luft där inne. Jag vill inte vara här själv längre. Men det går längre. Det Ok, da er vi på vei. Vi er på vei. Det er lørdagsmorgen, og Fong hadde en syk vektkutt i går. Vi trodde han skulle dø. Nei, jeg trodde egentlig ikke han skulle dø, for han så veldig bra ut. Men det var ikke lett. Han skulle egentlig gå i 70, og så plutselig fikk han en mulighet til å gå en firemannsturnering. Og da var det i 65, Bendik? 66 kilo, så han måtte kutte masse ekstra. Han klarte det. Og i dag er det bare moro igjen. I dag er det fight day. Fight day! Det betyr at gutta skal slåss i dag. Og nå er klokken 1. Og det er legesjekk om en halvtime. Så da kommer legen og sjekker om at alle er friske og sunne. At de ikke har noe kutt, at de ikke har noe synlige skader. At alt er bra, og de er sunne og friske og kan konkurrere. Så vi er her om en halvtime. It's gonna be wicked!
Slipp meg litt i magen nå. Bra, bruk høyre di også. Tre. Good. Det ser superbra ut. Så må du huske å gjøre det her i kampen din nå. No problem. Det er lov å være skuffet. Hør nå. He's embarrassed because he lost. Somebody's gonna lose, somebody's gonna win. You did a really great fight, man. You still have all those donuts over here?